Og dette med kopiering forbudt, det er ikke noe tullskapel. Jeg skal fortelle deg hva som skjer jeg hvis du ulovlig kopierer denne videokassetten. Da skal jeg komme hjem til deg midt på natt, og skal jeg komme hjem til deg uanmeldt. Og skal ta fjernkontrollen og stappe langt inn i nasen din. Jeg skal ta videokassetten og stappe inn i øyra ditt, inn i skallen din. For der er det vakuum fra før. Jeg skal ta videospilleren din og brette sammen og legge i postkassen. Forstår du det? Pestbefengte anfall, arbeider du med. Vær så, ikke se på dette. Vær nå litt fornuftig. Altså, gjør noe annet. Det er ikke noe å se på. Det blir ingenting. Men jeg kan ikke lese en bok, kan ikke spille ludo, sett på en CD, gå tur, spis middag, legg deg og stå, faen kli, gjør et eller annet kjekt. Ikke se på dette. Kom an! Vær nå litt fornuftig.